Arapakis Auguste og Bunkersen. For første gang siden krigen er det blitt bygget noe helt nytt midt i det gamle Roma. Mellom Tiberns løp og graverotunden til keiser Augustus har den amerikanske arkitekten Richard Meyer laget et museum rundt Augustus fredsalter, eller som det heter, Arapakis Auguste. Hovedattraksjonen inne i dette nybygget fra 2006 er selve fredsalteret, som sto ferdig i 9 før Kristus. Alteret er formet som en beskjeden kube i kremhvit marmor med trapper og offerbord. Veggene på utsiden er forsiret med et finmasket blondeverk i lavt relief. Nederst gro det opp et teppe av voksne akantusranker, myldrende full av krypdyr og fugler. Øverst skrider det frem en stille prosesjon med ofrende fedre, barn og mødre, ledet an av keiser Augustus selv. Opprinnelig så sto dette alteret i friluft, like ved Korsoen. Der ble det funnet i 1930-årene og gjenoppført av Mussolini inntil veien ut mot Tiberen. Skive over skive. Ved første øyekast så virker det kritthvite museumsbygget både friskt og nytt og nærmest befriende annerledes enn Roma ellers. Men hva uttrykker arkitekturen? Er det i det hele tatt noe ved formene som kan minne om Roma, eller er bygninger bare et uttrykk for Meyer og Amerika? Richard Meyer er verdenskjent og har laget både Getty Center i Los Angeles og TV- og radiobygget i California, men også en kirke utenfor Roma som ble innviet i 2003. Meyer kjennes igjen overalt på sin spesielle design. Store, rettvinklede skiver som glir over, under og i hverandre, og alltid er alt i hvitt. Meyers kirke, som kalles Jubileumskirken, ligger utenfor Roma sentrum i et stort og åpent parkområde. Normalt ville åpenheten ha gitt mulighet til å leke seg litt med frie former, men arkitektene har likevel fått klare føringer. 3 stående skiver, for anledningen krumme, skulle minne om skipsseil og treenighet, og ellers skulle både tårn, midtinngang og alter være på plass, slik tradisjonen foreskrev. Og den hvite fargen passet jo godt som uskyldighetens garnityr. Midt i Roma sentrum, derimot, er det som om arkitekten har fått frie hender. Med Arapakis-prosjektet har han uhemmet kunne boltre seg med egne rekvisitter uten syndelig hensyn til verken fredsalteret eller byen. Det overtunge og det oversette. For det første, alt er overtungt, særlig sett i forhold til det lille alteret som skal beskyttes. Bygget brøyter seg frem langs den smale tomten som en bunkers av tunge skiver og med en metertykk skyggelue av et tak på toppen. Og rundt inngangen er det en like tykk baldakin som ligger som en vinkelhake over en råvegg av stein. For det annet, omgivelsene overses. Et ordtak fra Augustin heter «When in Rome, do as the Romans do». Med sine svære skiver har Meyer gått til angrep på denne sannheten. Riktignok er karakteren i slekt med de bombastiske blokkene til Mussolini som ligger i nærheten, men de er nok av forskjellige årsaker kanskje ikke det første en skulle kopiere. Romas karakter er nemlig bygget opp som en kollisjon av små og store kuber, sylindre og halvkuler, aldri av svevende skiver. For det tredje, Meyers bygning avviser sine omgivelser. I Roma tar husene hensyn til hverandre. Ikke en kirke eller et palass, en garasje eller en fontene får stå alene uten at naboene dytter seg innpå. Arapakis-anlegget avviser omgivelsene med sin tannkremhvite farge. Alle farger i Roma er ellers enten i terrakotta, pastell eller varianter av beige. Bygningen avviser også omgivelsene med sine dimensjoner, for ingen linjer korresponderer med høyder eller hjørner til nabobygningene rundt. Dessuten avviser den Tiberns krumning
og hakker seg mot elven i stedet for å følge buen langs elveløpet. Og den avviser bakken fordi den ikke vet om den skal stå eller sveve med sine lange vindusbånd mot den lavereliggende gaten via Diripetta. En stakkars kirkefasade mot den samme gaten blir også avvist. Sett fra plassen, nemlig, foran inngangen, så deles kirken i to og synker ned bak de høye brystningene. Det eneste som Arapakis-museet ikke avviser, er arkitektens selvbilde. For problemet er slett ikke det moderne formspråket, tvert imot. For er det noe som særlig kunne passe til en minimalisme i glass, så er det å være hylster om et alter som opprinnelig sto ute. Kjerneproblemet er selve holdningen til eget formspråk. Å realisere seg selv skal være overordnet alt. Det får så heller være at Roma ikke er Los Angeles, og at et fredssymbol ikke er et TV-senter. Bare arkitekten får legge igjen signaturen sin før flyet går tilbake. Fra Arapakis går vi videre ned via Diripetta til Palazzo Borghese, som ligger på venstre side. Dette palasset, som er fra 1614, er Romas største og ble oppført av den samme familien som hadde sommervillaen sin i Borgheseparken. Palasset kalles for øvrig Flygelet etter sin grunnplan, der haleenden utgjør fasaden mot Via Diripetta som en snute med grønt karnapp på. Hittil har vi stort sett beveget oss i gater som er snorrette. Nå er det borget for labyrintene og valgets kval. Vi skal tilbake til Korsun, og vi skal besøke Piazza Colonna. Og fra Palazzo Borghese er det mange stikkater som fører dit. Det får heller stå til at vi kan gå oss vill. Dessuten er det faktisk noe av poenget. Det er en risikabel, men samtidig meningsfull skattejakt å lete seg gjennom buktende gater og hemmelige kortiler og mørke blindveier. Om en stund er vi nok fremme. Etter ganske sikkert å ha passert Piazza di Montecitorio, som ligger bare noen meter fra målet, som er Piazza Colonna.